På vegne av Flekkerøy historielag vil jeg takke disse to flotte damene, Ruth Martinsen og Marna Pettersen, for bidrag med smalfilmer, slik at det blir mulig å lage disse filmene. Denne filmen er om starten på guttemusikken. Dessverre har det ikke lyktes meg å fremskaffe autentisk korpslyd fra starten av, men jeg har gjort som en tidligere kjent TV-kokk pleide å si, nå har vi juksa litt, så her kommer først en liten musikkvideo. Men så til the very beginning. Vi har samlet 6 spreke pensjonister som vil fortelle litt fra den spennende starten. Systematiske øvelser ble til imponerende prestasjoner. Skolekorpset ble verdenskjent på øya. Ja, Karl Løvers, det var min far, og det var han som startet korpset i 1949. Han gikk til John Benson og lærte å spille cello, og da fant de ut at han kunne hjelpe oss å starte opp dette her korpset. Så han kom ut og var med på øvelsene. Og den eldste mannen i korpset, det var Torleif Karlsen. Han spilte fløyte. Jeg vet ikke om det er noe stort mer å få med å si. Det er så mange andre som kan si så mye mer. Ja, Nils Ingvar Nilsen, de kalte meg gjerne sønnen til Nils Butikk. Og jeg var med i musikkorpset helt fra begynnelsen. Og det første jeg husker når det gjelder musikkorpset, det var det at det ble opplyst på en søndagsskoletur som vi hadde til Linnebuskauen, at det skulle startes musikkorps. Det ble ikke sagt, så vidt jeg vet, at det skulle være guttemusikkorps, men det var i grunnen en selvfølge. Det var ingen som tenkte på at det skulle jenter være med i musikkorpset. Nei, vet du hva. Men, det er noe så. Og det skulle legges ut lister rundt på alle butikker på Flekkerøya, og så kunne vi skrive oss på de listene som var nærmest. Og der kom i hvert fall såpass mange navn på listene at det ble fastslått at det var nok til å starte musikkorps. Og det viktigste var vel egentlig at vi hadde en primus motor i Karl Løvers, som skulle være dirigent for oss. Og nå husker sikkert ikke jeg alt, men de første samlingene som jeg husker for oss, det var i Staua hos Karl og Gudny. Vi hadde ikke instrumenter. Nei da. Karl var pedagog, han skjønte at skulle vi spille, så måtte vi kunne noen noter.
Og jeg husker særlig, vi skulle lære noen, kanskje noen særlige noter i det hele tatt, men en sammensetning der det var et kvartnoter og så 2/8 noter. Så skulle vi slå takter med tåa, og så skulle vi si 1 også, 2 også. Det tror jeg sikkert alle sammen husker. Så han var, og det lærte vi. Der vi satt på divanen. Men det var ikke helt sant det at vi ikke hadde instrument. Vi hadde ett instrument, og det var Christian. Christian hadde skaffet seg en trompet. Og han hadde fått tag i den, det har ikke jeg peiling på, og han hadde sikkert øvd seg til å spille noen noter. Og vi syntes det var veldig fin lyd fra dette instrumentet. Men det gode med det var jo det at vi satt der på divanen i Staua og Karl og Gunni, og så lot han instrumentet gå fra person til person. Vi skulle prøve å få lyd. Mens Christian fikk noe som ligner på tone, så fikk vi i høyde ulyd hvis vi i det hele tatt fikk noe stønn ut av trompeten. Men det var liksom starten. Vi hadde jo ikke, det var jo ikke penger, og det var ikke instrumenter, og så skulle vi begynne med musikkorps. De som kunne skaffe noe penger til å kjøpe instrument for, de ble oppfordret til å gjøre det. De som ikke syntes de hadde penger til det, de skulle også få penger, for da skulle det gå i felleskasse. Det skulle ikke være noe forskjell sånn. Jeg var blant de heldige som kunne klarte å kjøpe mitt instrument, og jeg husker godt at det kostet 572 kroner, som var voldsomme penger. Og det var vel en kornett til å begynne med, eller en trompet. Og selv var jeg vel 12 år gammel i den tida. Så det var i grunnen en fin alder å begynne i musikkorpset. Det var jo noe voldsomt nytt og fint og stort. Få eget instrument. Og jeg kom hjem med det, og så spurte jeg mor, og tidlig kan jeg spille i morgen tidlig. Det var jo søndag morgen. Jeg var jo så ivrig for å forsøke å få ut noen noter. Ja, så ble vi nå enige om et klokkeslett som jeg kunne få lov til å slå opp og forsøke de første tonene på trompeten. Og så hadde jo Karl Løvås, han og hele hjemmet der var engasjert av det der. De lukte jo opp hjemme for oss, og så hadde han god kontakt med Bensen i Kristiansand. Men det beundrer jeg. Karl, han var ute og fiske hele uka. Kom hjem sent på fredagskvelden, og så stilte han hver lørdag, 3:00. Da skulle vi ha øvelse. Og Karl kom. Han var en utholdende kar. Men det er klart, han ga seg ikke ut for å være spesialist. For vi merker jo veldig forskjell når Bensen var ute og dirigerte oss. Det var mye lettere å spille, rett og slett. Det var som han dro tonene ut av oss. Så det var veldig fint. Men så var vi i gang. Det var i hvert fall sånn det begynte, i det små. Og dette var i 49, og så vidt jeg husker, så spilte vi første gang i 17. mai-toget i 1950. Og tidligere hadde vi, som var i speideren, gått fremst i 17. mai-toget, fordi vi hadde drakter. Det måtte jo være en stil. Men nå ble det liksom musikkorpset. Oi, det klang godt. Ja, det var moro. Når jeg tenker tilbake på dette, så er det akkurat som jeg er tilbake. Jeg er tilbake i den tida. Det er jo ikke så lenge siden. Det er jo bare 70 år siden, eller noe sånt. Og jeg heter Øyvind, og jeg begynte i musikkorpset i 51. Så jeg var for liten til å begynne, når det egentlig
musikkorpset begynte. Men hver øvelse som de hadde, satt jeg på siden av Alf i Kvennesviga, som slo tromma. Og han lovte at jeg skulle få lov til å få den etter han. Så jeg var aldeles med hver eneste gang de hadde øvelser. Så når jeg begynte, så øvde vi på loftet på skolen, og da var jeg 8 år da jeg begynte. Og da vi gikk på loftet der og øvde, og Bensen gikk bak meg. Jeg hører enda pusten av han. I det han gikk bak meg, og han hadde en kraftig røst. Og når først vi slå tromma, så skulle han liksom overdøve både den lyden og alt, sånn at jeg kunne forstå det. Og han holdt neven på meg, og sånn at jeg skulle, at stikkene skulle gå etter hvert, sånn at jeg kunne slå musikkslag. Og det lærte jeg temmelig fort, for jeg fikk kjeft hjemme på grunn av at jeg rett og slett øvde for mye. Så jeg skjønte jo det var kolossalt moro å være med. Så hadde vi også en tur til Danmark med Fancy. Og det var jo den båten som sjefen i musikkorpset eide. Og det var en kjempetur, og jeg tror rett og slett vi spilte på et dyreskur der i Gjøring. Og der vi lagde mat der ombord, og det ene med det andre, og heldigvis var det to jenter med, sånn at vi kunne få noe mat. Altså hadde vel det blitt både det ene og det andre. Noe av det største jeg opplevde, det var når vi skulle være med og så åpne Varoddbrua. Og kong Ola skulle komme der og så åpne den. Og det var jo svært for oss alle sammen. Vi øvde og øvde, og etter det jeg kan huske, så gikk det greit, alt sammen. Og jeg var med i 9 år til jeg gikk til sjøs. Jeg heter Rolf Gustad, jeg er fra Skålevi, og det er hjemlige trakter, det bildet bak her. Jeg var med i musikkorpset helt fra begynnelsen. Vi var det yngste som begynte vår klasse. Men det gikk noen måneder før jeg fikk instrumentet mitt, og det var om vinteren 1950. Og det har jeg her enda. Det instrumentet fikk jeg i gang når det blir skaltet ut i musikkorpset. Og det er jo et althorn. Er det lyd i den da? Ja, skal jeg prøve? Bitte grann. Ja. I 17. mai 1950, da spilte vi. Og da var jeg også begynt å spille. Da hadde jeg lært å spille som jeg kunne være med 17. mai. Og på sommeren 17. mai, da gikk vi opp da på Oslo-tur. Georg Nilsen var formannen da, og Georg var lederen. Og vi var blant annet på museene på Bygdøy. Vi var i Holmenkollen. Vi var på Bislett. Det er det eneste gangen jeg har vært på Bislett, men der så vi altså fotballkamp med Vålerenga. Og det var veldig stas. Ja, Øyvind snakket vel om Varoddbrua. Det var veldig fint der når vi var med og den åpningen. Og det var jo alle korpsene i Kristiansand som var med der. Og jeg tror jeg tør si at vi var blant de beste som spilte. Ja, jeg heter Jon Pedersen, og jeg er vel med den som har flest år i skolekorpset. Jeg var med når de startet fra begynnelsen, og
Og så var jeg med og spille i 10 år i alle fall. Og så var jeg væk en periode, og så når sønnen min, den ældste sønnen min, begyndte i korpset, så manglede de instruktører, og den dirigenten de havde, den var ikke på alle øvelserne, sådan, så han kom fra byen, men så spurgte de om jeg ville overtage og så være dirigent. Så jeg var dirigent i 20 år, så jeg har 30 år i korpset. Men jeg satt og tenkte litt her om hvordan korpset ble startet opp, og det var, da gjorde Mødreforeningen en alvorlig jobb. Det var ikke styre og formann, men det var mødrene til de nye korpsaspirantene som de satte i gang og fikk de gikk til Sønnik og kjøpte 2 ruller med stoff til å lage uniformer. De hadde blå bukser, mørkeblå bukser og så en lysere blå vest, og de kjøpte hos Johnsen, og så gikk de til Skredder Horgen. Og vi ble tatt mål av alle sammen og fikk nye uniformer. Fra begynnelsen så var det bare gutter som var med i korpset. Det het jo Flekkerøy guttmusikk. Det var vel i 60-årene, fra 60 til 70, da var det en her utenfra som var dirigent, som heter Per Ingvar Iversen. Og han gjorde en veldig fin jobb. Han gikk til formannen, og så spurte han om ikke de kunne få lov å ta med jenter i det der korpset. Så svarte formannen, det var Kai Nilsen, han svarte at hvis du kan få de til å spille til 17. mai, så er det helt greit, sa han. Det her var litt før jul. Så var det en gjeng med jenter som han lærte de opp til å spille klarinetter, og 17. mai da var de med og marsjerte og spilte. Og siden etter så har det nesten vært flere jenter i korpset enn det har vært gutter. Vi hadde veldig mange fine turer. En sommer i 1958, den hva det var. Så tok Karl fiskebåten, og da gikk vi til Hirtshals. Og da ble vi stått nede i rommet med soveposer og instrumenter. Og på den turen hadde vi fint vær over til Hirtshals. Og der var vi en uke, og vi kokte poteter i rekekoker, og kokte middag. Og vi var i Gjøring og spilte på dyrskue, og på tivoli i Hirtshals var vi. Og jeg husker godt en som ikke ville... Han kom ikke ned om kvelden, for han ville være på tivoli så lenge. Og da tog de plassen i rommet hans, så han måtte ligge på pumpedekket, for det var ikke plass i rommet når han kom ned. Han så, vi tog bildene, han står på der med soveposen under armen. Men det var noen veldig greie turer vi hadde. Men da når vi var jeg var dirigent, så hadde vi tur til musikkstevne annethvert år.
var vi på musikkstevner. Den andre sommeren imellom musikkstevnene, da var vi på langturer til Tyskland og Sverige. Så det var noen veldig fine år vi hadde i korpset. Jeg heter Per Bakke, og jeg var også med fra korpset var helt nytt i 48. På den tida, som det er blitt sagt før, så var det jo ikke så mange instrumenter å få fatt i. Jeg var så heldig at jeg fikk tildelt et tenorhorn, men i motsetning til de små instrumentene som de måtte kjøpe selv alt, så måtte vi koste halvdelen. Og det var greit nok. Jeg hadde det kjempebra i korpset. Og noen minner har han jo. Og dette at Peder Norjus var med på øvelsene, det satt en egen spiss på det. Han satt der. Men Bensen, som var dirigent og musiker, han uttalte at Peder har glede, virkelig glede av å være med på øvelsene. Og det syntes vi andre, som var bare med for å spille, syntes var helt greit. Det var øvelse sånn som det skulle være. Bensen var en spesiell musiker som hadde sitt hovedinstrument, altså blåseinstrumentet, det var klarinett. Men når det ble snakk om her ute at det ble saksofoner, at det burde være med i et skolekorps, så var John, som da var dirigent, jeg var formann, Rolf Gustav var med. Vi tre tog en tur inn privat til John Bensen. Og han klarte å holde et kvarters foredrag for oss om hvor dårlig det var med saksofoner. Det var som å trekke et ullteppe over et instrument. Men plutselig stoppet han opp og sier, men hvis ungene synes det er moro og greit med saksofon, så må dere jo selvfølgelig kjøpe saksofoner til dem. Så kom den tida som jeg var formann. Da hadde jeg med 3 av våre gutter. Det var greit. De syntes det var veldig greit å ha en far som var formann når vi skulle på tur, for da kunne de ha uniformen i min koffert, og så slapp de å ha det å dra på. Jeg husker spesielt den ene turen som vi skulle ha til Holland og Tyskland. Den dagen som jeg kom fra arbeid og fikk greie på Møvik at John, som skulle være med som dirigent, han hadde fått tarmeslyng og lå på sykehuset. Jeg har aldri brukt så mange tanker, tror jeg, på ferja over gapet. Og skulle vi nå gjøre? Skulle vi avlyse hele turen? John hadde sagt på sykehuset, gi Rolf Gustav mappa med noter, så dirigerer han og går med. Og sånn ble det. Den øvelsen som den samme kvelden ble holdt, jeg tror ikke det er noe øvelse som båndene som har oppført seg på en så eksemplarisk måte. Det var helt dønnstille. Ellers kunne det jo være litt av hvert på en øvelse. Men vi kom nå av sted til Tyskland, og der var det tyskerne var enestående. Vi spurte jo om ikke vi kunne få lov å ligge på en skole som vi pleide når vi var på turer. Men nei, en del måtte innkvarteres privat.
resten ble vi innkvartert på et Münster er jo en skoleby, så det var et sånt internat som vi fikk, og det var greit. Men det var jo en episode når vi kom der til torvet. Det sier litt om tyskernes velvilje, og jeg tar med det. For når vi kom der, så var vi for det første nesten 2 timer forsinket. Der sto alle de vertsfamiliene oppstilt på torvet. Når vi stoppet med bussen, gikk han med kartet ut, og dermed vinket der en, og sjåføren på bussen mente at vi fikk ikke lov å stå der, så han kjørte rundt hjørnet, og der var det stoppforbud, så vi måtte fortsette. Etter et lite stykke så stoppet han, og vi måtte jo forhøre oss. Hvordan skal vi nå finne tilbake? Dermed stoppet der en rutebuss på siden. Han kikket ut av vinduet, spurte har dere problemer. Ja, i aller høyeste grad. Følg etter meg, sa han. Når jeg blinker høyre og jeg bare kjører rett frem, så er det meningen at dere skal kjøre til høyre, og da er det bare rett frem til torvet. Ganske fort. De som sto igjen, og han med kartet fikk klar beskjed, nå har vi virkelig et problem over lang tid, for de finner aldri tilbake, for her i Münster er det bare enveiskjøringer. Så det var i grunnen veldig interessant å være formann i en så imponerende gjeng med ledere. Jeg var med i 2 perioder, og jeg vil jo si at å ha det moro, det tror jeg er det dekkende i så måte. Ja, jeg heter Lillian Ingebretsen, og jeg har vært med i Mødreforeningen i 20 år sammenhengende. Og det er på grunn av det. Alle våre 6 barn har vært med i musikken. Derfor så ble det sånn at jeg var på Mødreforeningen sammenhengende i 20 år. Og så var jeg på hver mødreforening, for det var bare 4 ganger om året. Og vi hadde det veldig greit på Mødreforeningen. Og vi begynte alltid med en andakt, og så diskuterte vi, hadde vi mat og kaffe med oss, og så diskuterte vi om vi skulle gjøre for noen. Og det var basarer og fester, og hvem skulle bake det og det. Men at vi hadde alle båndene med i musikken, det var veldig godt. For alle var glad i å spille, og de øvde veldig mye sammen, alle sammen. Så vi hadde mye glede av musikken. Og så bodde vi jo så nærme skolen, og derfor så stod de jo og hang utenfor når de hadde øvelse. Derfor så tror jeg de kom med, både jentene og guttene. Så Alvin og Audun, de var veldig små. De var bare 8 år når de begynte. Og de var ikke sånn vanlig inntak, det var bare fordi de stod og hang der oppe bestandig, de kom med. Så var det en ting til, når jeg sa det at vi måtte slutte klokka 9, så var det Sigrun Bakke, så sa hun det en gang, at jeg synes det er så for galt, sa hun, at vi skal slutte klokka 9. Først har jeg fått lov å komme, ikke fått lov, men først har jeg kommet meg ut, og så må vi gå hjem klokka 9. Så den synes vi var ganske god, vi lo godt av den. Men så var det en ting til som jeg har et veldig, veldig godt minne fra musikken. Og det var jo mest Jon som hadde den i den tiden alle våre var med. Ja, det var jo andre, men alle, så var det Arnfinn Lindebø. Han var veldig mye oppe og hørte på dem, og så var han veldig glad i musikk. Og hver gang når det var 17. mai og andre tider når de spilte med musikken, så fikk han alltid lov å dirigere. Det var vel antageligvis Her kommer guttemusikken, for den var han god til. Så han dirigerte, og det er sånn et godt minne for alle som var med i musikken på vårt, når jeg var med. Nå er det viktig å fortsette med å dokumentere dette gode arbeidet disse flotte veteranene grunnla.
Først og fremst må vi også takke de som filmet dette, Dagfinn Pettersen og Tom Martinsen. De musikalske hjelperne var Garden Musikkorps, Sissel Langgaard og Ingrid Lindhjem.